Han er opptatt av sitt eget selvbilde. Så han selger bilder av seg selv som han selv vil det. Det skal se ut som en mann. Men menn gråter ikke. Men sånn er det bare. En mann lærer gutten at man må være mann. Gutten vil være mannen, så han gjør alt han kan. Retter seg opp i ryggen og presser brystet sitt fram. Lærer seg å sammenligne følelser med svakhet og skam. Han holder det inne for han tror det er kaldt ute. Søvnløs som om hodet lå på en hard pute, men puta er myk, og det er faen ikke han, for han er en mann. Men menn gråter ikke. Men sånn er det bare. Enda en generasjon i samme situasjon. Vi holder på en usunn tradisjon som skaper frustrasjon hver eneste gang, hver eneste mann. Hver mann.